God morgen. Mitt navn er Per Thorvaldsen, og jeg er fakultetskontakt for avdeling for utvikling av læring og undervisning. Vi driver jo med såkalt omvendt undervisning, hvor studentene forbereder seg på forhånd, og så driver vi med samhandling etterpå. Og da tenkte jeg, det må vi kunne også gjøre for møter. Så dette er altså det jeg vil kalle for et omvendt møte, hvor jeg har spilt inn denne videoen så dere skal se på forhånd, sånn at når vi treffes fysisk eller på nett, så kan vi snakke om innholdet av selve presentasjonen. Så jeg skal ta dere raskt igjennom dette. Ideen var veldig god. Jeg kom med dette med omvendt møte. Jeg kom faktisk på en selv. Og som sagt, jeg er her for deg. Jeg har fått en arbeidsinnhold som går på ansvars- og arbeidsområdet. Her kan jo jeg lese høyt fra PowerPointen. Du vil som fakultetskontakt være fakultetets stemme inn i ALU. Det betyr altså at jeg skal sørge for at fakultetets interesser blir representert i ALU. Og jeg vil også være den stemmen fra ALU inn i avdelingen. Så jeg skal være et eller annet sted i grensesnittet mellom ALU og fakultetet. Ja, og jeg skal være også en del av avdelingens fagfellesskap. Og det kommer mange gode hoder inn i ALU da, som jeg kan ha gleden av å snakke med, og som vi kan alle sammen trekke nytte av. Så det skal bli veldig kjekt. Og så hva kan ALU få gjøre for deg? Vel, ALU har allerede startet å gjøre ting for deg. De har en veldig flott nettside som er under opparbeiding med mye godt allerede laget. Her ser du at vi har nettundervisning, vi har Canvas for undervisere, vi har Medielab, et tilbud som vi burde vært flinkere til å benytte, men som er der. Vi har kurstilbud, vi har søknadsstøtte, og så har vi selvfølgelig sånn om-avdelingen som alle har. Så jeg vil konsentrere meg om nettundervisningen, for det er jo der du finner kjernen av det som går på dette med læring og undervisning. Oi, her var det fryktelig mye allerede. Sant? Altså, vi har Zoom, det kom jo på oss den 12. mars, så vi lærte jo ganske mye av nød. Nå kan en også ta en stille og rolig gjennomgang her, og kanskje lære seg enda mer, sånn at en blir enda flinkere. Og så dette her å bruke videoundervisning. Her er noen flotte, korte snutter som forteller deg en del om hvordan du skal for eksempel forberede deg til å lage video, hvordan du skal lage mokker, og så dette her med rettigheter, og hvordan du kan gjøre presentasjonene bedre hjemmefra. Som dere ser her, jeg skulle jo hatt en grønnskjerm. I stedet for så har jeg hengt opp et bilde fra min gamle bedrift ned her. Det får gjøre nytten til grønnskjermen kommer. Og så hvordan du kan forbedre bildekvaliteten, sant? Hindre lyskilder sånn som slipper inn der. Ja, i det hele tatt er mange gode tips her. Også dette med å bruke H5P, som sagt, så jeg har skjønt en ny måte å bruke PowerPoint på. Så ja, å lage virtuelle turer i 360. Og så å bruke Kaltura til å lage asynkrone opptak. Kaltura er et flott verktøy. Kaltura Capture har jeg brukt en god del ganger til å lage videoer. Så, ja. Og alt dette ligger lett tilgjengelig på ALU sine hjemmesider. Så er det liksom stillingsinstruksen min. Sant? Da var det disse tingene jeg skulle gjøre. Og jeg skal ikke lese de nå, for det skal jeg lese på neste foil. For det jeg har tenkt å bare gå igjennom, det er hva som allerede er undergjort og i emning. Og jeg skal være helt ærlig, så er jeg litt tøff i trynet når jeg sier at det er undergjort. Det vil jo være en stadig pågående prosess, men det er i hvert fall ting som jeg har vært borte i og kan hjelpe til med fra dag én. Og dette å veilede deltakere i basiskurs i høyskolepedagogikk, vel, jeg har vært med på dette høyskolepedagogikken siden 2014. Så det tror jeg at jeg kan. Kollegaveiledning, det har jeg drevet på med i høyskolepedagogikken i 6-7 år. Veilede av søkere til meriteringsordningen som vi snart skal få på plass.
Vel, jeg har deltatt i arbeidsgruppen som utviklet ordningen, så der bør jeg kunne hjelpe til. Og så er det dette å bidra til å vurdering av utdanningsfaglig kompetanse. Og jeg har allerede vært med i en rekke kommitterer som har sett på sånne ting. Og så er det disse her utdanningsfaglige spørsmålene. Her er det studentaktive arbeidsformer. Det ser vi, har vi jo jobbet med i årsvis. Jeg har drevet med omvendt undervisning siden jeg begynte på høyskolen i 2001. Og så har jeg også opplysningskontoret for elektro sammen med en god del kollegaer, som er typisk studentaktiv arbeidsform. Vurderingsordninger har vi vært borti. Bruk av digitale verktøy, det har jo egentlig alle vært borti, men jeg har blitt veldig engasjert i det siden 12. mars. Og jeg kan hjelpe deg å lage video, jeg kan lære deg hvordan, jeg kan være voiceover for deg hvis du ikke liker å stikke deg fram. Jeg kan hjelpe deg å lage egne YouTube-kanaler, og så et cetera. Det betyr at vi kan lære sammen kanskje også å bruke andre ting. For eksempel podcast, har du lyst til å lage det, så har jeg også laget det. Problembasert læring har jeg drevet med. Omvendt undervisning, det er jo det vi holder på med nå. Så dette har vi vært borti. Gruppe- og prosjektarbeid, sant? Jeg har veiledet en rekke bacheloroppgaver. Så er det dette her med litt annen farge. Der må vi si at jeg stiller litt tynnere. Det bistår til søknader om SFU-ordninger, Senter for fremragende undervisning. Vel, da må vi lære det. Bistå fakultet i utdanningsfaglige spørsmål som for eksempel med mere. Jeg vet ikke helt hva de legger i det, men jeg har en del ideer, og jeg er åpen fra innspill fra dere. Hva kan vi gjøre her for å bli bedre? Og så skal det utvikles såkalte fagdidaktiske kursmoduler i forhold til høyskolepedagogikken. Og vi har begynt på en IKT og e-læringsmodul som skal vare på 20 timer. Og trenger også selvfølgelig innspill til hva dere har lyst til å lære der. Ja, så har vi allerede startet arbeidet før jeg ble fakultetskontakt. Vi har noe som heter Fin læring. Det er en forskningsgruppe, og den opprettet vi i fjor. Gruppen skal fremme forskning og utvikling innenfor læring, undervisning og utdanning ved fakultetet. Forskningsgruppen samler sentrale initiativ ved fakultetet innen utdanningsforskning, ofte med utgangspunkt i deltakernes undervisningsfag. Dette var noe som ble tatt initiativet til i fjor, så vi har allerede begynt på dette før ALU eksisterte. Så det er bra. Og her kan du lese mer hvis du ønsker. Så hva er det foreløpige innholdet? Vel, vi har forskningsaktivitet. Vi driver med pedagogiske og fagdidaktiske drypp. Vi skal bli enda flinkere til å ha fagdidaktiske møter. Nå har jo jeg 50% av tiden min, så jeg kan brukes til sånt. Før så var det gjort på overskuddstid, så det skal bli veldig kjekt å få bruke mer tid på. Så har vi fått oss egen YouTube-kanal. Den heter selvfølgelig Fin læring. Og denne her, eller vi har en spilleliste egentlig som heter Fin læring. Og der har jeg lagt inn en del videoer. Her er det fryktelig mange som er laget av meg, men etter hvert så skal vi sørge for at også videoer som er laget på Fin, som har med læring å gjøre, skal legges ut her, sånn at alle kan se hva de andre gjør på, og kanskje vi kan få til en del sånn positiv kritikk og kommentarer rundt dette her, sånn at vi alle sammen kan bli flinkere. Og så har jeg i tillegg også laget noe under Fin læring, så har jeg kalt Opplysningskontoret for læring. Det er en Facebook-gruppe som allerede har fått 17 medlemmer, hvor vi da legger ut ting. Og som sagt, vi har til og med fått et medlem utenfor vårt eget fakultet. Tom Skauge jobber jo på FØS, så det er jo litt fornøyelig. Så er det forslag og behov. Her skal dere fylle inn tekst. Altså, jeg trenger hjelp. Jeg kan ikke gjøre alt dette alene, så jeg trenger hjelp. Så jeg ønsker at dere skal fylle inn tekst her, og så skal dere gi beskjed til meg hva du mener at det bør satses på. Her er en oversikt over forskningsgruppen. Her er det fryktelig mange navn, og det er jo bra. Og vi må bare komme litt mer i gang. Det har ligget litt brakk, men vi må se å få dette her i gang. Og så er det
fin læring, og det her er disse FoU-prosjektene som kommer til. Og siden jeg skrev dette her, så har vi også fått dette her fleksible utdanninger. Så her bare baler det på seg. Og det var det jeg hadde tenkt å presentere på møtet i dag. Så du ser dette på forhånd, så kan vi snakke om innholdet på selve møtet. Hei så lenge.